Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Og jeg er mamma Norway Twins. Og i dag er det Vlogmas dag 18. Vi skal lage K-pops, og fordi det er ganske sent og folk vil legge seg, så bare setter vi i gang med hva dere trenger. Det her er sjokoladekake som jeg bare har smuldret opp i små biter. Så trenger du 100 gram naturell kremost. Så trenger du 1 teskje med vaniljesukker. Du trenger 200 gram melis, K-pops pinner selvfølgelig. Og lys kokesjokolade, eller mørk kokesjokolade, hvis du liker det bedre. Hvor mange mye melis har du? All melisen. All melis på en gang. Jep. Den er grei. Og så skal vi ha 1 teskje vaniljesukker. Jeg er så profesjonell at jeg bare tar det på øyemål. Ja, du bare slump, slump. Halve boksen med Philadelphia-ost. 1 slump, slump, som mamma kaller det. Ja, det er en slump. Du skal ikke bruke mixmaster her, altså. Nei, jeg hadde ikke tenkt til det da, men det kan jo hende vi må det. Vi gikk for det å bruke hendene i stedet, for dette ble litt vanskelig. Med bare en sleiv. Neste steget er bare å forme cakepopsen din. Da kan du lage dem så store eller små som du bare vil. Vi skal ikke ha pinnen riktig enda. Vi skal ikke ha pinnen enda, nei. Så da bare former vi kuglene. Ja, for nå skal den bare stå i kjøleskapet og bli, det ser ut som en snurpass. De skal få lov til å stå i kjøleskapet. De fikk ca. 10 minutter i kjøleskapet nå, bare for å sette seg litt, og så skal vi sette i pinnene. Vi dupper tuppen i sjokolade, og så bare prøver vi. Det blir en fyrstykk. Ja. Og så... Da skal den ha så mye rundt seg, eller? Ja, den skal ha sjokolade på seg. Ja. Og så bare stikker vi den. Ned sånn. Ikke helt ned til du treffer kanten, men... Jeg vil ta den. Ja. Sånn, ja. Næ, en til? Ja. Stikk i vei. Sånn. Når de har fått lov til å stivne enda litt til med pinnene i seg, så skal vi duppe dem i sjokoladen. Her er jeg alltid litt sånn nervøs, for jeg tror jeg aldri har klart å lage det her uten at de løsner fra pinnen. Men det viktigste nå er bare å få dekket hele cakepopsen med sjokolade. Så kan man dunke litt inn sånn, eller så bare har man litt tålmodighet og lar det renne av. Ellers er det jo godt med masse sjokolade rundt, ikke sant, mamma? Så er det litt strøssel her som jeg tenkte jeg skulle ta på den ene, bare for å lage dem ordentlig jul og festlige. Du kan jo bruke hva slags kvint du vil. Mamma måtte dra hjem fordi det ble litt sent, så derfor så vil dere se mamma i avslutningen, men ikke i selve smakingen, for den gjør jeg alene. Yum, yum. Dette er veldig godt. Hvis dere lager de cakepopsene her til julaften, eller et eller annet juleselskap, eller hva det måtte være, så send oss gjerne et bilde. Tusen takk til mamma som ville være med i videoen. Og så får dere ha en veldig, veldig fin dag, og så snakkes vi i morgen. Ha det! Ha det!